Viser til saksordførers utmerkede innlegg og tar også opp de forslagene som Høyre fremmer sammen med andre, og oppfatter også at Venstre har signalisert at de støtter de to forslagene som er lagt ut i salen. Til proposisjonen så er det verdt å merke seg at opposisjonen ikke støtter at en gjør endringer i kapittel 718 post 70, og så kommer det en rettelse, og heller ikke endring i kapittel 733 post 72, og ikke post 70 som det står i innstillingen, og kapittel 734 post 72. Opposisjonen mener at den inndragning som foregår der, er ikke en fornuftig inndragning, nettopp fordi at dette er støtte til rusmiddelforebyggende arbeid. Det er bevilgninger på 8 millioner kroner til det formålet. Det er bevilgninger på 9 millioner kroner til kjøp av plasser i opptreningsinstitusjoner, og det er bevilgninger på 2 millioner kroner til utviklingstiltak innenfor rus og psykiatri. Komiteen har jo i høst i forbindelse med budsjettbehandlingen for 2011 vært igjennom en flere dagers høring, der mange flotte frivillige organisasjoner kommer på høring og presenterer spennende prosjekter som de ønsker støtte til, og hvor alle som sitter og hører på den type presentasjoner forstår at dette er organisasjoner som får svært mye igjen for de veldig små offentlige kronene som de får i bevilgning. Og jeg tror at de fleste som sitter og hører på den høringen vil tenke at det hadde vært kjekt å ha hatt en ekstra million, det hadde vært kjekt å ha hatt de ekstra 500 000 å gi til den organisasjonen. Vel, i dag vil altså stortingsflertallet redusere den type bevilgninger med 8 millioner kroner til rusmiddelforebyggende arbeid, 9 millioner kroner til opptrening og 2 millioner kroner til utvikling innenfor rus og psykiatri. Og den eneste grunnen jeg kan se til at en gjør dette, er at forvaltningen ikke har vært i stand til å behandle alle de søknadene som er kommet inn på dette området, for det kan umulig mangle på prosjekter. Og er det sånn at det er noen søknader som ikke er kommet inn, så har altså Stortinget i kveld muligheten til rett og slett å stemme imot disse reduksjonene, og pengene vil bli overført til 2011, sånn som det er markert til disse bevilgningene. Og jeg kan love at det skal ta veldig kort tid å sørge for at det kommer gode prosjekter som ønsker disse pengene, og jeg er sikker på at det er noen av de pengene Stortinget bevilger som man hadde fått mest igjen for. Både på rusmiddelforebyggende område, innenfor opptrening og innenfor utvikling, rus og psykiatri. Så er det også fremmet i salen to forslag som dreier seg om det tema som saksordfører var inne på når det gjelder pensjonsutgifter. Jeg må slutte meg til saksordfører når han sier at dette er et komplisert område, så jeg skal ikke prøve å redegjøre for det på en bedre måte enn det saksordfører gjorde. Men det som er Høyre, KrF og Fremskrittspartiet, og jeg forstår Venstres bekymring i denne saken, det er at opposisjonen kun redegjør for de offentlig eide foretakene sin situasjon, men gir ingen føringer for hvordan de private samarbeidspartnerne skal behandles på dette området. Og det er det stor bekymring for. Veldig mange av de private samarbeidspartnerne på dette området har opplevd at de har hatt pensjonsutgifter på samme måte som de offentlige foretakene i perioden 2006-2008 som ikke er blitt kompensert, som dermed har hatt stor betydning for deres egenkapitalsituasjon. Og derfor ville det vært veldig bra om en nå politisk kunne avklare at disse ble behandlet på samme måte som de offentlige foretakene nå for 2010. Og så sier jo også proposisjonen noe som er fornuftig, nemlig at siden ikke en kjenner de endelige tallene for 2011, så vil en komme tilbake i revidert nasjonalbudsjett når det gjelder spørsmålet om justering av pensjonskostnadene for de offentlige foretakene for 2011. Opposisjonen mener at det bør en også gjøre når det gjelder de private aktørene, for det er stor usikkerhet
og hos de i forhold til situasjonen for 2011. Jeg ser at statsråden har bedt om ordet. Jeg håper at vi kanskje kan få noen svar på de spørsmålene allerede i kveld, men vil på bakgrunn av dette ta opp de forslagene som er nevnt i innstillingen. Takk.